هاخد جبل في تجنبي إلير ليدو لا بسيرة فلا لمسامة أوه تاخد جبل تجنبي توصلنا من مطعم ميرانيتي Den første som dør igjen av Lale. Ja, Lale. Så er det Wild One av Florida. Og Turn 1 for 5, 4, 3, 2, 1. Og så er det One Direction. Det er alle sammen jeg elsker. Så Skrillex. Brian Adams, Bon Jovi. Selena Gomez, Elite Miley Cyrus, ja, og så... Det er så mange at jeg vet ikke flere. Så, i hvert fall, gjerne kommentere hvilke sanger du liker da. Jeg vil gjerne vite hva du liker. Så, ha det!